Vegard Bård, ja. Vi får inn en del spørsmål fra folk som ser på at dere synger på buss. Ja, hva, har de noe kritikk? Er det noen tekniske spørsmål? Nei, nei, ingen tekniske spørsmål. God lyd ut. God lyd fra piano, god lyd fra mic. Folk er fornøyd. Det er det vi er opptatt av. En her lurer på, hva spiser dere to til frokost? Har ikke spist frokost enda. Jo, jeg fikk en wrap. Jo, du spiste wrap i stedet. Chicken wrap. Hva pleier du å spise frokost? Jeg pleier ikke å spise frokost, jeg spiser bare lunsj. Jeg spiser frokost, jeg er avhengig av å spise frokost, og det består veldig ofte av en slags sånn, tyrkisk yoghurt med noe... Hva sa du nå? Tyrkisk yoghurt. Tyrkisk yoghurt? Ja. Sunt? Forstod du ikke når jeg sa tyrkisk? Nei, ikke sant. Du, litt ask Ylvis how much they love each other. We love each other to the extent that if you died... I would not I like. Love my television provider in a way. Yes. Because it provides me with something. As a colleague, equally much as a family member. Yeah. But no, I think we like each other, but we wouldn't notice until we were gone. Men du, jeg lurer på en ting. Når dere liksom er i oppvarmingen på et sånt show som dere skal ha nå i kveld på TV Norge, Ylvis Live, masse jobb, mye som skjer. Hender det at det går en kule varmt, at dere blir liksom irritert på hverandre, eller er det som en ren brødre kjærlighet hele veien? Altså, vi kan jo bli litt irritert på hverandre, men... Vi kommer fra en veldig konfliktsky familie, og så vet vi at det er veldig lite konstruktivt å bli sinte på hverandre på premieredagen, og vi vet jo at vi har dårlig tid. Men vi sier jo ting, det er ikke det. Ja da, vi sier sånn, hold kjeft og sånn. Kommer det pranks-videoer i 2016, hilsen Markus? Ja! For utdyp? Vi har tatt med videokamera ut og gjort ting. Ja. Det blir skjulte kameraer. Ja. Mm. Vi viste jo allerede en i UNICEF-sendingen, men det var jo 2015. Så, ja, det var det. Da hadde vi jo blant annet med han Åmåten. Lissestilling. Ja, vi skal ut med rullestol, motorisert rullestol mer. Mm. Og jeg har jo nesten knust føttene til Jostein Flo. Oi, i den rullestolen. Det hadde jo vært dumt. Så det er moro på vei. Hva er den drøyeste skjult kameravideoen dere har gjort? Det er ikke alltid det er så drøyt, ment så drøyt, men så blir det kanskje det. Når vi var superboys og skulle hjelpe folk over veien, så bar vi en dame over veien, motvillig. For hun, det visste jeg at hun nettopp hadde operert ryggen. Ja. Så hun var ikke så keen på å bli bært. Og det har vi respekt for. I ettertid. Siste spørsmål. What's their favorite Kaiser-song? Kaiser? Er dere glad i Kaiser? Jeg liker jo Ompa, men den er kontinent... Det er kul. Vi er ikke sånn som så vet mye om musikk, og nei. Vet hva vi hører på. Vi bare hører, vi hører på ting. Men Ompa til det dør er gøy. Ja da, det er jo en klassiker, men... hva heter denne kontinent-sangen? Kontinent... på kontinent... Okay, jeg vil ikke synge, jeg synger dårlig. Dette klipper vi vekk. Kanskje vi kan få høre... Nei. Nei, ikke en Kaiser-cover.